som vi har vært ut på og Finnmark direkte. For 10 år siden så mannskapet på ferga et lysglimt som forsvant fra himmelen ned i havet i Sørøysund. Dette tror lokalbefolkningen kan være årsaken til at skipet nå. Mange snakker om det lysfenomenet som de skjedde. Andre igjen snakker om ubåter, og det vidt forskjellig. Fiskere på øya har fått rødt slim i garnene sine, så de ikke vet hva det er. Det har aldri vært der. Det hører med til historien at overvåkningsskipet Loyal var en av de første som registrerte at atomvåpen først gikk ned til nesten 2 år siden, da den sa det. Også da var skipet tilfeldigvis i ly for vær og vind i Nord-Norge. Er det en forskningsbåt som driver med lovlig forskning, så kan den rett og slett gå ut og opplyse om uten at man er ikke da. Det er ikke noen hemmelige skremmerier, og du får beskjed om å holde unna. Så det at disse fartøyene ikke har noen oppdrag innenfor norsk territorialforvann, det er helt på det rene. De driver overhovedet ikke med noen slik virksomhet innenfor norsk område. De kommer utelukkende inn, enten for å få forsyninger, eller for å få ly for været ute i Storhavet. Kan du forstå at det virker påfallende at disse store båtene sirkulerer rundt på den måten? Jeg skjønner det at noen som legger merke til dette seilingsmønstret kan tro at det er noe annet og mystisk, men det er det altså ikke. Det er helt rutinemessige forhold som gjør at disse fartøyene får lov til å komme inn til norske kysten.